Jeg heter Rakel Helmstad, og jeg rithønder. Jeg skriver bøker for bøtten og vaksen og ung, og jeg gjør gjerne marionetteater og arbeider ved myndlist. Nødvendigste bøten som hun heter Lofta til mer, og hun en fortelling om tre syskjen og imenskon altron som hver så en hatt syrtja deien til lenge omne, at deien enda lir. Og da jeg fikk hosgård, så ble jeg forelsket og jo helt at dette var interessant å fortelle. Du man pleier vanlig ikke at ta som, eller det gjør man ikke ofte, men ta så ikke ofte om deien vi smarre bød. Båten nok som alt som jeg gjør til imenske aldersbølger, og til alt som jeg var mistonkrene. Det helt nytt som jeg kunne illustrere bøker. Jeg har ikke lært å tekne, men jeg er modellerer, jeg gjør ting tredimensionelt. For noen ganger så fann jeg på her servererne som vi kaller for dreamchecked, som så deilig uttrykksfullt, tror at de sier ikke i seg selv. Altså anledning uttrykksleis, tror kan de si hva som helst vidt dem. Og først var det bare mynter som jeg gjør det, og så fann jeg det at dette var. Det er mega vel til å fortelle søver vi, og så begynte jeg å illustrere med egne søver vidt dem. Det som viktigst at man vet at det en ordentlig god søve. At det søven rikker, at man tenker sammen, så noen kan tendre mer enn til selv. Så det for så vidt, som mange andre enn jeg hadde søven var spennende. Så det att täckas läsaren, men annars så får jag inte skriva något till sövna som läsaren vill ha eller omälaren vill ha det till mycket.